Tränar du som regel alene, eller? Nej, jag är forskjellig. Jag tror att jag tränar med Øyvind. Det är lite timme några gånger. Och så är det massa styrkor på här. Så vi tränar både sammen. Vi tränar inte alltid det samma, vi tränar samma. Ja, jag känner, känner. Hvis man trenger noe heying eller trenger en spotter nå, så er det alltid, alltid tilgjengelig. Yeah. Alle som trener mye styrke liker når folk perser. Så hvis det er noen som skal sitte en ny pers her, så stopper liksom hele gymmet opp da. Trapper en del her av gymmet. Yeah. Og det er jævlig kult. Yeah. Og det er jo såpass mange sterke at det er kult å se på. Rundt 3-4 jenter som har rundt 150 knebøy uten drakt og utstyr og sånn. Noen av dem nærmer seg 180 pluss i mark. Å fy faen. En gang så ble det 5 racks her. Så helt tilfeldig så var det 5 gutter hvor alle trenet på 100 kilo. Det er kult. Ser ikke det på Elixia for en tid sånn? Nei. Så ofte trener jeg alene sånn. Ja, det gjør min øvelse alene. Men det blir mye pause, så man snakker jo så mye sammen da. Hvis man trener litt 3 timer, så trener man sikkert bare 1 time, altså. Ja. Og så blir det snakking resten. Resten er snakking. Jeg merker litt det nå at jeg tok litt mindre pause enn jeg pleier for deg. Så skal jeg ikke om jeg hadde noe å si da. Man blir liksom ikke, føler seg ikke helt ut utenfor uansett. Men jeg tror ikke, det var grunnen til at jeg ikke perset da. Så persen i marken er 360, eller? 360, ja. 360. Og i slutten av konkurranse, så det er jeg ganske happy med, egentlig. Så nå er neste mål 380. Og jeg vet ikke om det blir på trening eller konkurranse, men jeg tror det skal gå på løpet av en 2-3 måneder, kanskje. Hvor tungt går du i dag, da? Det spørs litt i formen, føles det veldig bra. Så går jeg opp til en ener før jeg går ned og kjører en del tore på en litt lettere vekt. Så alt fra 280 til 320 i dag, mest sannsynlig. Altså du ser alltid an dagsformen på marken, eller? Ja, jeg varierer så sjukt da. Ja, det er sant det. For eksempel, jeg bomma på 9 dager før jeg dro 305 første gang. Så rikket jeg ikke 220 fra bakken. 2,20? Ja, det burde ikke være mulig engang, men sånn er det da. Å faen. Men jeg tror at det er mest på grunn av at når jeg trener så mye som jeg gjør da, så har man dager hvor hodet bare ikke er med. Selv om du liksom prøver å gjøre det for at du kan, så gidder du bare ikke sånn inn i skinnet da. Og da er marken dårlig øvelse å gjøre. Ja, det er sant. Benk for eksempel klarer du alltid å høfte opp mot det du er god for, men mark, noen dager bare funker ikke mark for meg. Men det har aldri skjedd konkurranse, så jeg tror det sitter i hodet, da. Men sånn er det iblant. Sliter med pushpressen enda, jeg. Jeg hører det. Jeg er ganske sterke strong, men jeg har ikke alltid den beste kondisen. Det blir neste kondisjonstrening, da, når du begynner å gå opp i reppene. Og jeg er jo både litt kjent for å ha god kondis, men god kondis i strongman er ikke god kondis på ekte, for å si det sånn da. Men du må jo ha på en måte en liten fordel at det blir litt lettere da, du har ikke så mye å dra seg rundt på. Nei, noen øvelser er det veldig greit, som loading eller hvis man skal bære ting som er litt lette over en distanse, så er det veldig fordel. Men hvis man for eksempel ser på de 3 beste i verden da, det er jo over Haftor etter Paul O'Brien Show, alle har 190 kilo. Så er det ikke noen fordel av å ikke være litt på å si sånn. Når man begynner å marke 500 kilo, så funker det ikke å være en liten tass. Da ser du for deg at du kommer bli mye tyngre, eller? Sånn 30-140? Jeg kommer til å gå opp nå, men jeg tror aldri jeg kommer til å veie så mye på å si sånn. Nei. Nå veier jeg 124 på NSM. Og jeg følte meg lett og fin på denne vekta. Så jeg kan nok sikkert gå litt opp, men jeg stresser ikke med vekta heller. Nei. Både spiser sånn at jeg har god energi på trening, sånn i de periodene jeg går opp. Men stresser ikke med å gå opp noen kilo. Nei. Men jeg er glad i
i mat da. Så det kommer noen kilo på det, sånn. Ja, hvor mye mange kalorier blir det i løpet av en dag? Teller du, eller? Nei, jeg tipper jeg spiser 4-5 tusen hver dag. Mm. Og så spiser jeg plutselig 10 tusen en dag. Ja, såpass, ja. Ja, men det ikke, ikke sunne kalorier, da. Det Ben & Jerry's og pizza, amerikansjokolade og litt brownies, og... Ja. Og det... Men følger du noe spesielt opplegg, eller noe sånt? Nei. Tar det på feelinga. Ja. Jeg har vært... Jeg har fått alt vært veldig sånn at treninga mi ganske nazi, siden jeg elsker egentlig å trene. Jeg synes bare det helt rått. Det også det som jeg tror grunnen til at jeg hadde trener mest på besten, at jeg bare... Jeg synes det mye kulere enn andre synes det kult, da. Mm. Så det liksom... Når de andre snakker om at de må være disiplinert og offre for å trene og alt sånt, så må jeg nesten være disiplinert for å ikke trene for mye, da. Så det går mer den veien. Så jeg har jo tidligere alltid trent for mye og for hardt opp mot konkurranser, siden jeg bare har så jævla lyst, da. Men så har jeg de siste par årene skjønt at iblant så er det greit å hvile også. Og jeg lærte det på en ganske teit måte. Bare før VM i fjor. Da ble jeg mer og mer sliten opp på konkurransen. Så tråkket jeg over som en gærning på vei til jobb. Sånn jeg måtte gå på trykk ut par dager. Så jeg fikk ikke ut trent på 12 dager før konkurransen. Da var den beste konkurransen i mitt liv. Så, du fikk hvilt deg opp skikkelig. Nei, måtte man skade meg for å få en deload, så er ikke det helt bra heller. Nei, nettopp. Reimer bare på den tyngste setten, eller? Ja, jeg begynner å bruke reimer ganske tidlig. Siden jeg bruker alltid bare overhåndsgrep i oppvarmingen. Mm. Som regel opp til en pynt. Jeg tipper det blir tyngstet med en uten reimer. Bare for at alle løfter oppvarmingen opp så er eksplosive. Ja. Så hvis du løfter tungt uten reimer så overhånds, da, så blir det litt sånn passivt. Mm. Jeg har tatt 250 overhånds nå, så jeg har ganske bra grep. Ja. Men jeg har fått farmers og alt mulig andre ting, da. Mm. Jeg har så mye sånn at jeg vil bøye alt mulig. Så trener jeg veldig sånn at jeg trener for å være sterk på konkurranse. Og er sjelden veldig sterk på trening hver dag. Mm. Så akkurat den delen der sleit jeg litt med i starten. Og kom til å stole på meg selv at det gjorde det var riktig, da. Så det er sånn at hvis det er 6 uker til konkurranse hvor du skal ta 3,70. Og du synes 3,10 er grisdomt. Så er det veldig lett å få helt nøya og tenke at alt du gjør er helt feil, da. Mm. Da må du egentlig bare... Enten er det du gjør helt feil, eller så må du bare stole på prosessen og stole på det du driver med, da. Mm. Og hvis du får hjelp av noen som har peiling, eller har peiling selv, ja, nettopp, så vet man som regel at så lenge man hviler bra nok, så blir det bra. Mm. Det ser ut som merkeluft. Kjører du det helt opp mot konkurranse? Mm. Kjører du merkeluft helt fram til konkurranse, eller kutter du ut noen uker før? Jeg kutter det som regel. Eller en uke før, eller... Den siste uka er jo dritlett. Ja. Og den neste siste uka er ganske lett i mark også. Så jeg har siste tommeluft 3 uker før. Ja. Og det er som regel enten et veldig tungt løft med litt igjen i tanken, mm, eller på en måte en tung 2-er eller 3-er med litt igjen i tanken. Mm. Men da er det på en måte full oppgiring og... At du liksom går ut og tenker på det løftet i sikkert 2-3 dager før. Og det også jeg har lært meg er at når man trener så mye som jeg gjør, så kommer det til å ha dager som suger big time. Ja. Og da gjelder det ikke å bli lei seg og gråte for å si sånn, da. Som jeg kunne gjøre da jeg var liten. Eller... Jeg gråter jo ikke da, men... Husker jeg en gang jeg skulle makse i bøy. Og så gikk det bare rett til helvete. Det var sånn akkurat når jeg blir sammen med damen jeg har nå, da. Så var det sånn at vi hadde avtalt til daten, og jeg bare avviste daten, og... Gikk helt innom, da. Så er jeg heldigvis ikke der lenger. Men
Man lærer så lenge man lever, da. Satte noen langsiktige mål da? Som plassering i verdens sterkeste eller noe sånt? Ja, første store mål at jeg skal topp 10 på verdens sterkeste mann. Mm. Jeg tror det blir vanskelig i år. Bare sånn, for å være litt realistisk da. Mm. Men neste år så skal jeg topp 10 på verdens sterkeste mann, mest sannsynlig. Mm. I verste fall om 3 år, men liksom, det skal jeg. Og i mitt hode er det liksom... Det er ikke noe jeg liksom håper jeg skal, eller tror jeg skal, eller har veldig lyst til å gjøre, det er noe jeg skal, på en måte. Det skal du, ja. Ja. Det kan jeg egentlig vedde det meste jeg er på nå, da. Jeg gidder ikke gjøre det, men bare sånn just in case. Ja, ja, ja. Men det kommer til å gå. Og jeg er alltid en fyr som setter meg høy i mål, da. Mm. Gjort det helt fra starten. Og har som regel gått, da. Jeg har hatt mange... Mange som har tvilt på meg opp igjennom. Mange som har tvilt på meg i år også. Så det er kult når det går, da. Ja, hva hadde du for mål nå innenfor NSM, da? Nei, jeg gikk jo ut på Facebook og Instagram alt mulig for sånn 6-7 måneder siden. Og sa jeg skulle vinne alt, da. Ja, du gjorde det. Ja, og da kom jeg rett fra 105-klassen. Vant en nasjonal konkurranse, tror jeg vant en Rogaland, da. Og så sa jeg på en måte, nå har jeg vunnet en, og nå skal vi vinne alt annet, da. Og liksom skrev Ole Martin i posten sånn, nå har du hvertfall vunnet 4, det er bra det, eller et eller annet. Så det er jo litt sånn cocky. Men det er det at når du setter deg høy i mål, så må du bare jobbe på høy. Mm. Og da blir det litt mer motiverende selv. Mm. Så det var jævlig digg etter henne selv, da jeg hadde klart det. Ja, det skjønner jeg. Og liksom ikke stod der på en sjetteplass og hadde vært dritcocky og bare vært tidende stuss, liksom. Så det ble god feiring på NSM. Så det er derfor jeg på en måte sier at jeg skal komme en annen forverdens dag som mann etter hvert. Så i hvert fall i mitt hodet er det ikke noe tvil. Nei. Så er det Øyvind har sagt at han skal slå meg neste år da. Det er ikke bare jeg som setter høy mål. Det er kanskje litt vel høyt for han nå. Nei, han dør, du søker jobb. Ja. Ja. Men det er sånn... Det som er greia når jeg liksom sier også, eller sånn i mitt hode, så kommer jeg til å vinne den sterkeste mann alle år fremover, så lenge jeg vil da. Men det er jævlig viktig at andre folk tenker det samme. Så Øyvind må tenke at han skal slå meg, og Ole Martin Kristiansen må tenke at han skal slå meg. Og derfor bare trene på, ikke sant? Og hvis alle klarer å stå på som faen og trene bra og bli sterke, da, så pusher man seg bare videre, i stedet for at noen liksom godtar at noen er best. Det er litt sånn jeg føler hvert siste år, at folk har måttet bare godtatt at Ole Martin skal vinne. Da. Nesten litt der. Og det er liksom, de old boys har jo liksom ikke... De synes jo sikkert det er dritkult, og de er jo dritsterke og står på, men... De har liksom ikke hatt så høye mål de siste årene, da. Ole Martin vil jo vinne Norges sterkeste mann, men han har liksom ikke... Nå de siste par årene har bildene gått ut i verden. Og da står de liksom ikke på det ekstra livet. Mm. Nå som han har fått barn i tillegg, så... Så tror jeg han ikke gidder mer, da. Og det er forståelig det, han har stoppet den faen og... Jeg er mest med norske strålmenn gjennom tiden i NSM, da. Mm. Så han kan legge opp med god samvittighet og stolt sjel, eller hva man skal kalle det. Mm. Og nå har jo Solvang sagt at han skal... Så jeg gikk jo ut og sa, lagde en egen hashtag der, da. Taking over 2016, kalte jeg det. Og sa jeg skulle vinne hele greia, da. Mm. Og Solvang skrev jo disse meg som en gærning og lagde sånn disse-film og... Men så tørte han ikke å stille på NSM, da. Så når han sagt at han skal dominere 2017, så håper jeg han også trener. Så hvis han trener, blir han bra. Eller han er bra, da blir han ordentlig bra. Ja, ikke sant. Det er litt kult.
alltid sånn skikkelig, jeg vet ikke om du kaller det, sånn der internett kid da, som satt og så på filmer alle hele tiden og så på stokkløsene til Solvang og tenkte, faen, syk jeg kan karen der liksom. Og nå man liksom på det stadiet hvor man på en måte skal gå forbi han da, i hvert fall det som planen. Så jeg håper at han liksom blir drivmotivert og bare sover på den fullt da. Mm. Sånn at det liksom blir skikkelig kamp i toppen. Mellom mange år og fremover. Ja. Men jeg tror, tross at liksom det er noe som må til for å for at liksom nivået i Norge blir pushet videre da. Mm. Så det har vært litt sånn de siste årene at de beste måtte ha vært på et nivå. Det har nesten vært litt sånn som å spille et eller annet spill da. At du må liksom komme til en viss nivå eller en viss level, så må du slå bossen. Mm. Og så hvis man har slått han, så kan du gå videre til neste boss da. Ja, jeg skjønner. Så det er liksom lært litt sånn at det ingen har på en måte tatt steget videre fra år til år, mens jeg hele tiden har blitt bedre. Mm. Og nå som jeg er vant til å klatre, jeg tenkte å stoppe den framgangen på tiden sånn da. Så jeg håper liksom resten følger med. Og nå er det litt sånn generasjonsskift i Strongman. Mm. Nå har jo Øyvind vært skadet nå, men kommer tilbake neste år. Og så er det Ole Martin Kristiansen, jeg vet ikke om du vet om dere. Nei. Han er en jævlig sterk skjønder, han er 23 eller 24 eller noe. 270 i benk. Og såpass, ja. Jeg vet ikke om jeg har i min tab, det er kanskje 180. 350 i mark, masse i bøy. Og bare er grisesterkt, da. Så hvis han får inn strongman i tillegg, så blir han en farlig mann, da. For å si det sånn. Mm. Så han tror jeg er en måte en som kan være med å pushe meg videre, da. Jeg håper det. Så. Men du selv føler at du må ha den konkurransen, eller? For å selv bli bedre, eller? Nei, jeg må ikke ha den konkurransen Nei. Fra noen, egentlig. Siden det er, på en måte, det kan også høres litt cocky å si, da. Men i mitt hodet kan på en måte å vinne Norges sterkeste mann en sånn stepping stone, for å si det sånn, da. Mm. Det er liksom noe man må klare for å kunne ta steg videre. Mm. Og ute i verden så er det på en måte nok folk å kjempe mot. Jeg ser ikke på meg selv som sterk engang. Selv om det kanskje er litt merkelig å si, da. Som man på en måte har vunnet Norges sterkeste mann, men i mitt hode så er jeg på en måte en noob, en rookie, som må øke masse og bli god for å ha noen bevis. Mm. Og når man på en måte føler det innvendig, så må du stå på. Man blir liksom aldri fornøyd, da. Nei. Ja, men det skal du ikke bli heller. Det er sånn internasjonalt, hvordan er nivået nå i forhold til, la oss si, for en 10 år siden? Det er mye, mye høyere. Det er det. Veldig mye høyere. Ja, det er. Vekten har økt helt drastisk. Så jeg husker på, når for eksempel Sven Karlsen vant DSM da, mm. så hadde vi jo, jeg har ikke hatt med vektene, men det kunne for eksempel ha jobbet på 360-70-80 kilo. Mm. Og det hadde liksom en Norges sterkeste mann under 105 nå i helga. Ja, ikke sant. Sånn sett har det gått videre, og de, på Arnold Classic har de hatt over 700 kilo jobb. Så det er jo, det er sånn at jeg skjønner ikke at det er mulig engang. 700, ja. 700 kilo. Det samme hadde bare knus under en vekta, men gutta går nå. Og når det tyngste jeg har gått med er rundt 450, og det var takk for det for å si det sånn da. Men det er vekter de gutta løper med da. Det er liksom spurtevektene. Mm. Så man kan ikke være lat. Digge det man driver med, da. Mm. Og som jeg sa, så bare, jeg synes alt bare er dritkult. Da går det på en måte bra. Så, jeg tror aldri, hvis vi får se om jeg kommer til en sterkeste mann i år, så tror jeg langt ifra det største talentet, sånn, rent genetisk, da. Mm. Men jeg tror jeg er en av de som jobber hardest. Jeg blir veldig overrasket hvis jeg ikke er det. Mm. Men du tar aldri sånn en uke treningsfri, eller noe? Utan det er liksom 5-6 dager året igjennom i uke. Ja, den lengste pausen jeg har hatt. Jeg hadde 4 dager når jeg fikk diabetes. Og så hadde jeg 7 dager når jeg skadet ryggen, når jeg snakket om for 6 år siden. Mm. Så hadde jeg faktisk en gang. Jeg tok 7 dager fri da jeg var i syden.
Og det liksom de tre pausene jeg har hatt på de 8 årene her. Så var jo, jeg var jo på Gran Canaria med dama nå. Og liksom fikk noen sykt billig tur, billig hotell, alt mulig. Han ser seg ut i min, var på en måte taxi til treningssenteret. Ja. Men det gøy da. Og jeg heldig at hun ganske ivrig på treninga, hun også. Ja. Så hun jo med her hver dag. Hun ikke helt på mitt nivå, hun ikke så gæren, men hun trener liksom alltid 4-5 ganger i uka. Ja. Repeterer. Og perser 2-3 ganger i året, da.
Og det er jo på en måte blant verdens beste. Lille Norge er en av de aller beste nasjonene i verden, og da... Ja, nettopp. Det er så dum hvis man ikke lærer av det, da. Det er liksom det. At man må liksom svelge stoltheten sin iblant og lære andre. Så det er viktig, da. Hvor mange som har sett kjører du nå, da, for eksempel, med toere? Jeg husker ikke om jeg kjører 6. Men jeg skal ha en toer til. Og jeg har som regel to økter som det her i uka, bare uten den eneren. Men at det er rundt i vekten her og toere, så er det en økt fra kloss i tillegg. Med masse toere, eller treere, eller femere, eller noe annet. Og det som fungerer best for meg er at å holde ganske mange sett med lavt repetisjonsantall, med medium-tunge vekter. Sånn at du i bunn og grunn kjører absolutt så mange sett du vil nesten. Så det er jo ikke... Føler du ikke at du perser på trening, men nei, det fungerer da. Ja. Men du skriver aldri ned vekter og sånne treninger og... Nei, jeg husker alt. Jeg er autist på det faktisk. Jeg tror sånn... Uten overdrivet at jeg kan gjensi... Kanskje to siste ukene mine trening da. Jeg vet ikke hvorfor. Ja, såpass. Jeg er ikke noe... Jeg har ikke klisterhjerne ellers, men... Det var et eller annet merkelig hodet mitt også. Jeg tar med... Hvis jeg trener med 2-3 stykker... Så kan jeg på en måte si alt de har trent den dagen da. Så jeg hadde en... En kompis, Lena Trensen før, så hvis han lurte på hva han hadde i pers, så ringte han meg og spurte da. Så det er jo... Det var greit hvis det... Vi hadde avtale med dame og kompiser også, men... Ja, nei...